Hei, jeg heter Orla Alexander Mjelde, og jeg skal vise prototypen Kontekst, som er da en Android-applikasjon som skal bruke konteksten til brukeren i form av tid og sted for å finne relevante data. Hvis vi ser inne på det kartet her, så ser vi at det er veldig mye data. Dette er jo bare Norge da. Men hvis jeg zoomer litt ut, så gjelder det egentlig hele verden. Og det er litt det applikasjonen Kontekst skal vise da, hvordan du finner det som er relevant for deg etter hvert som du beveger deg rundt om. Så jeg sitter jo nede her i Bergen nå da, og etter hvert som man beveger seg rundt, så vil jo forskjellige datapunkter være relevant. Prototypen Kontekst, den finnes jo som en applikasjon på Android. Den kan jeg for så vidt vise ved å kjøre opp applikasjonen her. Og da tar jeg rett og slett, åpner menyen, starter kontekst-ikonet. Og der henter han da Johannes kirke, som er rett i nærheten av meg. Og hvis jeg ser at her står det jo 11 grader overskyet og regn, så kan jeg se ut vinduet, stemmer det eller ikke. Så kan jeg trykke hvordan er været. Så kan jeg si, ja det er overskyet og regn, melder jeg det inn. Og da sendes det til den tjenestebussen til applikasjonen, som da berikes med denne dataen. Og her kan da brukeren se hvordan det er meldt utover i uken. Og man kan se luftkvaliteten, NO2, O3, PM10 og det farligste svevestøvet, PM2,5. Men her er det jo lite av alle sammen, så de er markert grønn, og de terskelverdiene er i henhold til luftkvalitet.info, som er internasjonale terskelverdier for luftkvalitet. Og tilsvarende vær, så kan man også her melde tilbake luftkvaliteten. Jeg er usikker, den er god, ok, dårlig eller forferdelig. Og sitter jeg inne akkurat nå, så jeg tar usikker og melder det vær. Og hvis man da ønsker å laste ny data, så kan man enten rotere den sidelengs, eller man kan trekke ned. Det man ser er at etter hvert som jeg trekker ned, så skjer det ting i konsollen her. Og da går egentlig denne applikasjonen går mot tjenestebussen, og så spør han, har du data for denne konteksten? Og hvis han har det, så henter han mellomlagret data fra noe som heter Redis, som er en NoSQL-database som holder all dataen i minnet. Og det betyr jo at hvis man har veldig mange brukere som er i Bergen i nærheten av meg, så bruker han den samme dataen uten å gå mot YR og andre kilder for å hente den dataen på nytt. Og det gjør at man får dataen såpass raskt at man ikke engang ser at den lastes. Så data mellomlages også lokalt i applikasjonen, så hvis jeg går inn og ut, så er det her med en gang nå. Ellers så er det jo sånn at hvis jeg tømmer det mellomlageret, så vil man da se helt andre svar her. Så hvis jeg går inn i kommandolinjen her, så sier jeg flush all. Hvis jeg nå trekker ned her på nytt igjen, så vil det komme vesentlig mye mer i svar fra tjenestetilbyderne. Da kommer jo da store XML-svar i retur, og det mellomlagres da i tjenestebussen. Så hvis jeg nå på nytt igjen nå tar applikasjonen min, så får jeg bare de korte svarene igjen, for det at nå er det mellomlagret. Da er det bare en get og set, og der klarer tjenestebussen langt over 100 000 av hver de operasjonene i sekundene. Så den er i høyest grad skalert for effektiv ytelse. Ja, så det er jo egentlig konseptet da, til kontekst. Nå vil jo prototypen her ha luft og vær, men det kan jo brukes til alt mulig fra sosiale medier, kampanjer, eller det kunne blitt brukt i en bil,
At han kunne, hvis han brukte sensoren i bilen og så «Oi, her er det glatt», så kunne han lagret det mot tjenestebussen. Tjenestebussen kunne da hatt det som aktuelle punkter. Når andre da kom kjørende, så visste de at det er glatt rundt neste sving, eller her er det kø. Eller kanskje det brukerskapte innhold i form av quiz, sosiale hendelser, salg i en butikk, eller det er egentlig bare fantasien som setter grensene da. For denne måten å legge de tjenestene til en tjenestebuss, den muliggjør da veldig rask oppslag og mellomlagring av data som er relevant i brukerens kontekst da. Så det er for så vidt demoen av applikasjonen. Den er også utviklet med tanke på at den skal kunne fungere også i andre grensesnitt, så han er såkalt det man gjerne kaller responsive i webdesign da. Så den vil jo da utvide seg etter bredden her da, eller krympe sammen. Dette er jo en av de mer kompakte Android-telefonene på markedet enn Sony Z5 Compact. Så den vil jo egentlig være et godt eksempel på hvordan det virker på en i hermetegn liten telefon. Så det er for så vidt det jeg hadde å vise da, i denne demonstrasjonen min av applikasjonen og tjenestebussen i praksis. Ellers brukes serveren satt opp med en såkalt LAMP stack. Det er jo da Linux, MySQL, Nginx og da PHP. Og tjenestebussen kjører i PHP7 FPM, som er en Fast Processing Module. Den er veldig optimalisert for ytelse, og den tilrettelegger jo da for at veldig mange brukere kan være der i samme tid da. Kommunikasjonen foregår over kryptert HTTPS med A+ sertifisering, og i tillegg så brukes da en geospatial spørringer mot MySQL for å finne de relevante datapunktene for brukerens kontekst. Det vil si Yr for eksempel, der kanskje du sier til API-en jeg vil ha været for lokasjonen breddegrad 60.4 og lengdegrad 5,3. Der må du si jeg vil ha for /land, /fylke, /by, /tettsted. Og så varsel.xml. Så det er litt det tjenestebussen gjør også. Han lar applikasjonen rammetisere da, spørringene. I stedet for at man inne i applikasjonen må kode inn alle de datapunktene og måtene man kan be API-er om data, så kan man da si jeg vil ha vær for 60,5, jeg vil ha luftkvalitet, jeg vil ha turstier eller hva som helst. Nå er jo ikke turstier og andre ting lagt inn i prototypen, men det er jo eksempel på data som kan være relevant å legge inn i fremtiden med videreutvikling. Så det var egentlig det. Takk for meg.